Engelmannsgran er en nordamerikansk gran som er helt spesiell, for den har så veldig tett med bar. Nålene er blåaktige og sitter tett i tett, og samtidig så har den en kompakt vekst, så den ser litt ut som en edelgran. Så hvis du har lyst på en edelgran og ikke vil investere så mye penger, så kan du kjøpe deg en engelmannsgran. Den, i tillegg til at den er så tett og blåaktig, så har den også en god, god duft, så når den kommer inn i stua, så vil du få den gode granlukta.